Vi kan jo ikke ha en videoserie om norske sjakkprofiler uten å snakke om mannen som har vunnet flest kongepokaler i sjakk gjennom tidene. Og den mannen er ikke Simen Agdestein, men han har konkurrert med Simen, og det er nemlig Berge Østenstad. Han har 8 kongepokaler i sjakk. Simen har 7. Og det er jo bare imponerende i seg selv å være av samme generasjon som Simen og ha flere kongepokaler enn ham. Så vi skal se på et parti fra sjakk-NM i 2003. Det er Berge Østenstad hvit mot nettopp Simen Agdestein, og dette var en av de 8 kongepokalene Berge har tatt. Så åpningen, det var C4, en av Østenstads favoritter, og vi skal spore litt frem og se hvordan begge to tar kontroll i sentrum. Så dette er jo litt av en stilling. Svart har satt 3 bønder i midten. Hvit har vært litt roligere og har 2 i midten og 1 støtte. Kanskje jeg skal ta de i blå. Men egentlig den store, den viktigste forskjellen her er hvem er det som er tettest på å rokere og få tårnet i gang. Fordi at situasjonen her med alle disse bøndene som kan slå ut hverandre, er nemlig slik at sannsynligheten er stor for at sentrum av brettet åpner seg, og da blir det muligheter for å sende tårnet i gang og skape trusler ned midten av brettet. Så vi fikk et avbytte, nok et avbytte, men nå hadde hvit fått nok. Nå skal han spille D5 og prøve å si at det at jeg har fått brikkene mine raskere i gang er en stor fordel. Og sjakkcomputerne faktisk sier allerede her at svart er i trøbbel, men det er ikke så enkelt å se ved første øyekast. Så springer E7, løper, slår C4, springer F5. Så vi ser her at Simen har en strategi hvor han ønsker å bruke en brikke til å blokkere hvits bonde på D5. Og det er vanligvis en veldig god strategi, blokkere den bonden, og så prøve å pøse på med bøndene på andre siden av brettet. Så hvis nå Berge spør noe sånt som kort rokade, springer D6, flytter løperen som er truet, og så løper E7 og kort rokade, så får svart det han er ute etter. Han får en stilling hvor hesten står som en blokkeringsbrikke, og dekker mange felt på brettet, samtidig som den gjør en fin blokkeringsjobb. Og så kan man si at den bonden på D5, siden den ikke kommer seg fremover, så kan det være en ulempe, fordi den står litt i veien for steder den hvite løperen og springeren kunne ønske å gå. Så i stedet for så spiller hvit løper B5 sjakk, løperen imellom, slag, Simen slår med hesten, og så kort rokade. Og nå, etter å løpe E7, så er spørsmålet: kan hvit gjøre noe for å hindre at svart får rokert? Og til synderatene så er svaret på det nei. Til synderatene så er det ingenting hvit kan gjøre. For eksempel tårn E1, så kommer kort rokade. Og hva er vel mer av et angrepstrekk enn å sette tårnet ned i samme linje som den svarte kongen. Men her så er det imponerende angrepsspill fra Berge. Han spiller D6. Og dette er et rett og slett veldig flott spilt.
Delvis så er det det at det frigjør D5-feltet for hesten. Men hovedideen er bare å forstyrre koordinasjonen til hvit. Så nummer en, vi truer løperen. Hvis løperen flytter, så kommer tårnet og sier sjakk. Og når det er sjakk, så kan vi ikke rokere. Så med mindre svart må ta denne bonden for å få rokert. Så det er greit nok, han tar den bonden. Og hvis nå tårnet er en, så får vi nok en gang dette her med at kongen stikker av. Så i stedet for så spiller Østenstad løper F4. Truer hesten, og dermed hindrer vi at kongen stikker av. Og hvis hesten flytter, så er det også potensielle problemer med at det kan komme en hvit hest opp til D5 og skape trusler i samarbeid med løperen om at de kan gå til C7. Egentlig primært så er det løperen som kan gå til C7. For eksempel Kortokade løper C7, og så dronning C8, så kan man prøve noe sånt som G4. Prøve å fjerne forsvarsbrikken for den løperen. Uansett. Simen valgte i stedet for å springe B6, som har to positive ting. Nummer en, man forsvarer hesten med dronningen. Og nummer to, denne hesten bidrar også med å ta kontroll over dette D5-feltet, hvor hvit kanskje hadde lyst å flytte sin hest. Så deretter kommer tårn E1. Og spørsmålet nå er jo, i mange varianter så har hvit spilt tårn E1, og det har vært fritt fram for svart å rokere. Men det er ikke tilfellet denne gangen. Fordi at her har Østenstad spilt veldig nøyaktig. Hvis Kortokade, så kommer tårn ta E7. Så vi tar en røper, tar en hest, og så etterpå så bytter vi røperen for et tårn, og så tar vi en liten oppsummering og finner ut at hvit har en hest mer enn svart, og det er selvfølgelig fullstendig katastrofe. Så det kan ikke Simen tillate, og dermed så har hvit nok et trekk klart å hindre svart i å rokere. Men nå kommer springer F5. Og så er spørsmålet, hvordan skal vi nå hindre rokade? Og da er det et trekk som er veldig smart, og det er akkurat det Berge gjorde. Berge i denne perioden av partiet spilte fullstendig prikkfritt. Dronning C2. Det er trekket som hindrer rokade, kort fortalt, fordi man truer hesten. Simen flytter hesten inn mot midten. Det er jo veldig bra. Men etter dronning E4, så har vi nok en gang klart å hindre kort rokade. Fordi at hvis nå kort rokade, så ryker løperen. Men det er også noe annet. Hva hvis svart slår ut hesten på F3? Skal vi da slå med dronningen? Og svaret på det er at, ja, kanskje ikke. Kanskje det er bedre å slå med bonden for å beholde dette angrepet ned E-linjen, og dermed hindre at svart får rokert nok en gang. Og problemet her er at det er ingenting som på en måte stopper hvit i den linjen. Snart kommer vi med et nytt tårn som jager vekk dronningen, og så ryker løperen likevel. Så det kunne ikke Simen tillate. Han måtte sette noe i veien for denne mektige kombinasjonen i E-linjen. Han spilte springer E6. Og da kommer hvit med tårnet. Tårn D1 truer dronningen. Dronningen har bare ett sted å gå. Men nå har svart fått satt hesten i E-linjen. Den blokkerer angrepet nedover mot kongen. I neste trekk så kan jo svart ta kort rokade, fordi at hvordan skal man vel kunne hindre det?
Og når man ser på stillingen, så tenker man at ja, jo, her har Simen forsvart seg godt. Men det var én liten hake. Løper G5 er et genialt trekk. Og faktisk, de fem foregående trekkene, så har det kun vært ett trekk som er godt nok til å beholde fordelen, og Berge har funnet det riktige trekket hver eneste gang. Løper G5, kort fortalt. Hvis rokade, så ryker løperen. Det kan vi ikke gjøre. Så er spørsmålet, hva hvis vi bytter av løperen? Ta tilbake kort rokade. Vi er villige til å gi tilbake en bonde her på E6. Men problemet er at hvit er ikke interessert i den bonden. Fordi at med hesten så har det også kommet et nytt element i ringningen. Og det er nemlig dronning tar H7 sjakk matt. Så det er ingen måte for Simen å selv gi bort kun en bonde for å få kongen i trygghet. Svart står jo en bonde over, så hvis han får kongen i trygghet og betaler en bonde for det, så er jo han fortsatt happy med en materielt rik stilling. Simen prøver på dronningbytte. Berge sier ganske høflig nei takk. Samme motivene gjelder nå. Kort rokade går ikke fordi at da henger løperen. Hvis løperne bytter av først, så er det dette irriterende greiene med dronning tar H7 sjakkmatt. Så Simen prøver å jage bort den hvite dronningen. Da kommer dronning E5, truer tårnet. Nok en gang så er det jo sånn at hvis kort rokade, så ryker løperen. Så dermed så bestemte Simen seg for å spille tårn F8. Men det er jo en resignasjon på en måte. Altså han innser at han aldri kommer til å få kongen i trygghet ut på kanten. Og da ser det batteriet hvit har stilt opp med tårn og dronning i E-linjen. Det eneste spørsmålet er hvordan skal vi fjerne denne irriterende forsvarshesten på E6? Jo, han slår ut på E7 og spiller springer G5. Det var starten på Berges plan. Og nå, etter H6, som Simen spilte, så kommer springer E4. Så her er Berge villig til å gi bort en hest, men han vet at han vil få tilbake mer renter. Så etter å slå ut den hesten, så kommer dronning F6. Konge E8. Og nå er det veldig fristende å spille den hesten opp til D6. Kongen må ut i samme linje som det tårnet her. Og nå driver sjakkcomputerne og roper på tårn tar E6, som jo er et spektakulært tek. Men det er jo logisk, fordi at alt vi har snakket om, er jo hvordan får vi fjernet den irriterende forsvarshesten. Og rettferdiggjøringen her er at hvis det tårnet blir slått tilbake, så kommer dronning G7 sjakk. Kongen har bare ett sted å gå. Og da brytes forbindelsen mellom tårnene. Og hvit kan forsyne seg med F8-tårnet. Så det var en av variantene som kan skje hvis man slår ut hesten. Simen valgte å gå i forsvar med springer D7. Truer dronningen, men vel så viktig er det at han dekker opp dette feltet på F6. Og Berge slår på stortromma. Tårn tar D7. Rett og slett bare slå ut den forsvarsbrikken. Etter dronning tar D7, så kommer dronning F6 sjakk. Konge tar E8. Så slår Berge på E6, og bonden slår. Og her så spilte Berge springer D6 sjakk. Det er et fint trekk. Det er godt nok til å vinne partiet. Men sjakkcomputerne er helt nådeløse her. Så de foreslår at
Hvit kunne spilt dronning tar G6, kongen flytter, springer tar C5. Og her ser vi trussel på dronningen, trussel på E6-bonden, men etter dronning D2. Og dette er veldig vanskelige øyeblikket i denne kombinasjonen. Og det er at her så er springer tar B7 et veldig godt trekk. Fordi at hvis konge C8, så skaper hvit et avgjørende angrep etter dronning tar E6. Mens etter konge C7, så kommer dronning G7. Og hvis kongen går opp, så kommer hvit med tårnet i angrep. Og hvis kongen går ned, så har vi jo sett det motivet før, at kongen står i veien for forsvaret av tårnet på F8. Så det var en veldig vanskelig kombinasjon. Berge spilte springer D6, og det var godt nok. Fordi at her ender hvit opp med å få en dronning i bytte for to tårn. Og det er ikke alltid det er godt. Men her så er det ikke bare det at man får en dronning for to tårn. Det er det at sjakk, kongen må gå og beskytte tårnet på F8. Og da får vi, etter en repetisjon, så får hvit enda en bonde med sjakk. Og deretter så får jaggu meg etter dronning G7, så får Berge enda en bonde med sjakk. Så Simen prøver å rømme med kongen opp til B5, men se på disse bøndene. Dette er sammenhengende, altså at de er på linjene ved siden av hverandre. Det er fribønder, altså at de kan gå oppover uten at noen av motstanderens bønder på et tidspunkt kan slå dem ut. Så dette er tre sammenhengende fribønder støttet opp av en dronning som kan skape trusler mot en utsatt konge. Så hittil har dette vært et prikkfritt parti av Berge Østenstad. Flott angrepsspill, en fantastisk demonstrasjon av hvordan man tilgiver seg initiativet, og hvordan man hele tiden forebygger det man prøver å hindre, da. Altså at den svarte kongen kommer i trygghet. Så måten hvit i dette partiet hele tiden fokuserte på å hindre kort rokade for svart, det var veldig flott. Men da jeg snakket med Berge om dette partiet, så sa han, ja, jeg likte veldig godt starten, men avslutningen, den var litt rotete. Og det handler også om at Simen er en fighter av rang, så Simen klarer her å skape litt problemer for hvit, og passe på at det blir vanskelig å vinne partiet, selv om man har spilt fryktelig godt hittil. Så vi skal gå kjapt gjennom hvordan Simen klarte det. Dronning H7 truer bonden her på B7, kongen må tilbake, og så er det bare å pøse på med bøndene. H-bonden er den utvalgte her, for å sende den som er lengst unna resten av brikkene til å gå inn og bli en ny dronning. I mellomtiden så prøver Simen å koordinere tårnene sine. Og her så får han til det, fordi at han spiller tårn D4, som er en trussel mot dronningen, trussel mot bonden på H4. Berge hadde nok sett dette. Han hadde tenkt at B4 var en god plan mot dette, og så kommer dronningen og spiser noen bønder. Men nå har Simen fått vekk de tre fribøndene. Nå er det nede i to. Og så er spørsmålet, hva med denne bonden her? Egentlig det viktigste svart oppnådde her, var at han fikk en fribonde. En bonde som kan spasere nedover uten at noen hvite bønder kan slå han ut på veien. Og ja, det er jo da en prioritet for Berge, hindre motstanderens fribønder, så Berge får slått ut på C5. Men det som skjer i mellomtiden er at det er en mattrussel med tårn til B1, og det gjør at Berge får ikke slått ut den siste bonden på A7.
Så her må han lufte for kongen, og så kommer Simen med tårn A4, som både dekker bonden og truer den hvite bonden. Og det som skjer videre her, er at Simen får slått ut den bonden, og så begynner Berge å løpe med sin bonde. Og da blir det et res med brikkene. Og her kommer bonden, og i tillegg så har Berge spilt dronningen til E4 for å hindre at det svarte tårnet kan flytte. Altså tårnet kan flytte, men ikke uten at bonden ryker. Så da må man omrokere planen litt, og i mellomtiden så løper den hvite bonden. Så vi ser at det er enklere å bare pøse på når man har en dronning, fordi at den er så, den kan beskytte både i diagonaler og linjer og i det hele tatt, og den skaper mer trøbbel for den svarte kongen enn de to svarte tårnene klarer å skape for den hvite kongen. Men den stillingen vi får her da, er at den ene hvite bonden går inn og blir en ny dronning. Og så kommer vi til denne stillingen. Men selv dette er jo ikke fullstendig åpenbart at, at hvit vinner her. Fordi at her så er den svarte kongen er beskyttet av tårnet som kan gå i veien for sjakker. Og i mellomtiden så er det bare tre felt unna at svart kan få en ny dronning. Og der, boom, to felt unna. Så her er det veldig viktig å holde, konsentrasjonen og, passe på. Berge spiller konge D4, den første lille kombinasjonen, at hvis bonden går videre, så bytter vi dronningen mot den bonden og slår ut det svarte tårnet etterpå. Og da er det fri vei for den hvite bonden å haste ned brettet og bli en ny dronning og vinne partiet. Så for å hindre det så spiller Simen tårn B3, dronning G2, A2. Nå er den bonden kun ett steg unna å bli en ny dronning. Men hvit har kongen i nærheten, og det er akkurat nok til å redde situasjonen. Så det er sjakk. Kongen gir en avdekkersjakk. Svarts konge må passe på tårnet. Og så sjakker Berge seg nærmere før han spiller dronning D2. Det er også interessant. Det er en ny kombinasjon. Fordi at nå tillater man at svart får en ny dronning. Men da er man nok en gang på dette sporet at man bytter av og ender opp med å til slutt slå ut den svarte kongen, og så er det nok en gang bonden på F2 som er den store helten. Så tårn B7 spiller Simen, så får vi noen sjakker. Og så er spørsmålet da, hvordan gjøre fremskritt? Berge valgte å flytte på kongen, og si at den kongen står bedre her på C2, men det er jo noe fiksfakseri han driver med samtidig. Nok en gang så har Simen gått med tårnet og gjort klar til at dronningen kan gå inn. Men denne gangen så må han passe seg nok en gang. Hvis man får en ny dronning, så er det faktisk sjakkmatt på veldig elegant vis. Der dronningen sier sjakk og får støtte av den hvite kongen, som passer på to av rømningsfeltene. Så her ser vi at Berge bruker diverse kombinasjoner for å hindre svart i å kunne trygt få en ny dronning. Og her så hadde han en avgjørende plan, fordi at etter dronning D4-sjakk, så ryker bonden på A2 uansett hva svart gjør. For eksempel hvis svart går til B5, så kommer dronning D5, truer både kongen og bonden. Hvis han går til A3, som jo er det naturlige, og holder seg i nærheten av bonden, så kommer dronning A7, og da ser vi nok en gang ideen med å
komme med kongen hit til C2, det å tvinge svart til, til at kongen ikke kan holde seg i nærheten av bonden, og dermed blir det fritt fram for å slå ut den. Det siste forsøket til Simen var å sette tårnet imellom, men nok en gang så ryker A-bonden etter sjakk. Eneste sted å flytte er konge B5, og da kan hvit trygt slå ut den farlige fribonden. Så dette var Berge Østenstad, 8 ganger Norgesmester, 8 kongepokaler i sjakk. Det er en mer enn Simen Agdestein, som han her slo i et veldig fint angrepsparti, som handler mye om bare hindre motstanderen å få kongen i trygghet.